Everybody's talking about the breakdown. Come on. Ho ho ho, hva som kommer tilbake til min kanal. I dag så er det julekalenderen. Det er en 17 dag, er det ikke det? Jo. Har du sjekket på telefonen? Jep, det er en 17 dag, ja. Gratulerer til vinneren som fikk neste sist gang. Det var Jakoben 13. Som dere ser, jeg har ikke bygget noe mer. Derfor jeg jobbet litt mer videre med filmen. Så jeg har ikke fått noen flere ideer. Så jeg trenger flere ideer, folkens. Før vi begynner å bygge mer, så kommer vi med.